Hei, og velkommen til Vigeland Live. Mitt navn Jarle Strømodden, jeg museumsleder her, og i dag, denne andre gangen, så skal jeg snakke litt om Gustav Vigelands monument over Camilla Collett, som jeg står ved siden av. Dere hadde en bitteliten introduksjon, da gikk vi gjennom rommen her, og dere fikk en bitteliten sveip, dere så Richard Nordrock, Nils Henrik Abel og Henrik Wergeland. Og her Camilla Collett. Dette er fire veldig viktige monumenter for Gustav Vigeland. De står i museets hall nummer 5, men de er også realisert. Collett og Wergeland, de står ved siden av hverandre, og de er også søsken. Jeg må ha meg en liten lapp, jeg skal også gi dere noen sitater som jeg synes er veldig interessante i dette arbeidet. For de av dere som er i Oslo, enten bor her eller kommer, så er også dette arbeidet utført i bronse, og det står i nærheten av det kongelige slott i parken som er mot kunstnernes hus. Så enten nå, når man er ute og går, eller også husk det, 8. mars hvert år, så er det blomsternedleggelse ved Camilla Colletts monument. Det er mange ting å si om dette monumentet. Vi kan begynne med det som er, la oss si, karakteristika, særpreg ved dette. Hun er en gammel kvinne, og hun står litt sånn nærmest opp mot vinden. Hun bøyer seg frem, ansiktet er vendt ned, blikket er vendt ned. Hun har et sjal over seg, og ser hvordan også kjolen den blåser virkelig i vinden. Det er et monument som er litt, skal vi si, det bryter veldig med tradisjonen, men det kommer jeg litt tilbake til mot slutten. Camilla Collett var altså da født i 1813, hun døde i 1895, har vært veldig viktig for kvinnesaken i Norge. Og veldig kort tid etter at hun døde, så var det at man ønsket å reise et monument over henne. Og avdukningen den skjedde altså i 1911, 31. mai. Og det var bare 14 dager etter at avdukningen av monumentet over Richard Nordrock hadde skjedd. Det skjedde 17. mai 1911, og det var bare et lite steinkast unna, altså ned mot det som er tidligere SAS-hotellet, eller kunstakademiet for den som måtte like det. Så vi har to veldig viktige monumenter i nærheten, pluss da Nils Henrik Abel i nærheten av slottet, som Vigeland har utført. Kort om Camilla Collett. Hun var født i Kristiansand i 1813. Hun var datter av en prest. De flyttet senere til Eidsvoll. Hun var som nevnt søster av Henrik Wergeland. Hun fikk så å si samme skolegang som sine søsken, altså sine brødre. Hun var ut fra sin stand veldig bereist, og i 1834 så vet vi at hun hadde et lengre opphold i Paris hvor hun besøkte sin far. Hun giftet seg med Peter Jonas Collett i 1841, tok hans navn, og de fikk til sammen 4 barn, alle gutter, og Collett underviste ved det juridiske fakultet ved det daværende Kongelige Fredriks, det vil si Universitetet i Oslo. Han døde i 1851, og etter det var hun enke. Hun fikk enkepensjon. Hun tilbrakte mye tid på kontinentet, mye i København. Hun besøkte byer som Roma, München og Paris, og tok veldig godt imot de strømninger som var i Europa på den tiden der. Skrev essays, andre tekster, mest av alt er hun kanskje for de fleste av oss kjent for boken Amtmannens døtre, som handler om, eller som tematiserer fornuftsekteskap og kjærlighetsekteskap. Det som kanskje er litt viktig i denne ekstremt korte presentasjonen av Camilla Collett er at hun var veldig opptatt av likeverd mellom kjønnene. Det er kanskje det viktigste. Og har vært, og er fremdeles en viktig inspirasjon for norsk kvinnesak. Som nevnt, så var det at Norsk Kvinnesaksforening kort tid etter hennes død samlet inn penger for å reise et monument. Vigeland var kjent med dette her, og
i et brev til hans, skal vi si, venn og velgjører, Sophus Larpin, så skrev han i desember 1901, og da skal jeg sitere. I år, altså i 1901, burde det gjøres alvor av det med Camilla Collett-monumentet, som der jo er noen penger til. I år er det nemlig første år kvinnerne har stemmerett, og det skyldes i vesentlig grad Camilla Collets utrettelige og alvorlige og geniale arbeide. Hun sto jo i første rekke, var den som først begynte at reise hodet mot mennenes redselsfulle tyranni. At dette er en tanke som vil fenge, er jeg overbevist om. Det er jo kvinnedyrkingens tidsalder. Alle som en vil her stå frem og skyve til, så et monument snart ruller frem. At dette er alvor, kan de være viss på. Jeg er jo billedhugger. Det skrev Gustav Vigla. I 1902 så ble det altså da tillyst en konkurranse om et monument over Collett. Fristen ble satt til 1904. Vigeland, ikke særlig interessert i å delta i noen konkurranse, hverken da eller senere. Han var klart interessert i å få oppgaven, men ikke i form av konkurranse. Men vi finner en tegning datert 17. oktober 1902, og der har han skrevet: «Til konkurransen om dette monumentet kommer jeg ikke til å delta. Men jeg gjør komiteen oppmerksom på at jeg har ferdig en skisse til monumentet.» Det var hans måte å jobbe på. Det kom inn til juryen 12 forslag, men ingen av dem fanget juryens interesse. Det som da skjedde var at man bestemte seg for en ny konkurranse, men den gangen lukket. Så Vigeland ble nå oppfordret til å delta. Han tok det imot, han og Ingebrigt Wiik, en samtidig billedkunstner, leverte inn. Vigeland hadde 2 forslag, relativt skisseaktige, mens Ingebrigt Wiik hadde et mer gjennomarbeidet forslag. Det var de to. Det ene er når Vigeland står der, når Collett er avbildt i en kyse. Hun står i en ganske enkel, like til positur, med hånden på siden og hodet litt på skakke, med en kyse på hodet. Altså en ung Camilla Collett, men kanskje noe meget eller intetsigende. Det andre utkastet var det som vi ser her, selvfølgelig noe mindre utarbeidet, som også ble kalt I storm. Her har Vigeland da tatt en eldre Camilla Collett. Og det som også er litt interessant, det er jo at når man ser på dette her, når man kommer nærme, for det kan man her i museet, det er ikke så lett der hvor det står i dag, det er at det er en veldig høy grad av realisme i ansiktet. Det er fordi at Vigeland fikk låne dødsmasken. Så dermed så har man klart å få den realismen der. Han hadde også mange bilder av Camilla Collett i ulike tidsaldre. Et portrett, det var flere portretter han hadde, det har vi også i magasinene våre. Det var et portrett fra hennes eldre dager, hvor hun er avbildet sittende. Og vi kan se at hun har et enkelt hodeplagg, og hun har også brosjen, og den, det er altså da gjengitt på skulpturen her, både hodeplagget og brosjen. I 1908 fikk Vigeland besøk av en av Colletts sønner, da professor Robert Collett. Han var mildest talt misfornøyd med utkastet. Og dette har Vigeland fortalt i et brev til en venninne. Og da siterer jeg igjen fra det Vigeland skriver om hva Robert Collett skal ha sagt. «Skal dette være min mor? Det er aldeles forferdelig. Hvorfor skal hun se ned? Mor så aldri ned. Hun så opp. Hodet må løftes. Nå er det som om hun ser etter noe nede på gulvet. Som om hun går og leter etter noe. En eller annen ting hun har mistet.»
Vi vet at Vigeland holdt fast ved sin idé, og vi vet at også juryen falt for Vigelands forslag her, og det var dette som ble valgt i 1908. Og så gikk jo arbeidet fremover, og det tok da enda 3 år før den ble avduket. Jeg tenker som så at det fra Vigelands side en veldig djerv fremstilling av en så viktig kvinne, en så viktig person som Camilla Collett var. Nettopp ved at hun fremstilles ikke som noe heroisk sterk, men nesten litt sånn kuet og ja, unnskyldende, som om hun veldig preget av mange års kamp for kvinners rettigheter, eller i hvert fall likeverd blant mennene. Men så vi kan si at om det djervt fra Vigelands side, og det det, så kan vi også si at det var et veldig modig valg av juryen å gå inn for dette her og holde fast ved det. Fordi vi kan også si at det kanskje en av de fineste skulpturene som Vigeland har laget. Og vi kan si at til slutt så kom det en slags aksept eller honnør til både Vigeland og indirekte til juryen, fordi ikke lang tid etter at monumentet var avduket, så kom det et nytt brev. Da kom det et brev fra en av Collets sønner, og da ikke Robert, men Alf Collett. Og han skrev blant annet: «Jo mer jeg ser på deres billedstøtte av min mor, dess bedre synes jeg om den. Så fin og åndfull som den er. Det poesi. Jeg syntes jeg måtte si dem dette. Med min ærbødigste takk.» Det tror jeg Vigeland satte veldig stor pris på. Så, neste gang du i nærheten av slottet, neste gang du i Oslo og i nærheten av slottet, gå og se på Camilla Collett der hun står. For det en viktig kvinne, det et viktig monument, og med dette, med avdukningen av dette 31. mai, 14. mai med Richard Nordrock, så hadde Vigeland fått befestet sin posisjon som Norges fremste billedhugger. Så det sto en kvinne bak. Tusen takk for oppmerksomheten.